Hei, velkommen til Privas fiskefluer. I dag vil jeg begynne en kraftfôrkutling som ligner veldig på speikutlingen. Den har jeg kalt Hei Hei Kutlingen. Den er veldig ålreit, lever vanvittig bra i vannet. Den har alle effektene ved seg ved å være god fiskeflue. Den er rask å binde, som en fiskeflue skal være. Der har jeg brukt flere typer varianter her som ligger i oppstarten her. Så jeg håper dere vil følge med og ha nytte av denne bindbeskrivelsen. Så da er det egentlig bare å sette i gang. Til denne flua så bruker jeg en mustakrok, saltvannskrok. Jeg bruker en Stonefall Whip Finish. Jeg bruker en Loon Gator Grip Dubbing Spinner. Og jeg har to papirklemmer. Det er vanskelig å vise begge to. Og jeg har gelspun thread 50 denier fra, ja, jeg husker ikke. Det er ikke så viktig. Den er veldig sterk. Stonefall hackleklemme. En bandasjesaks til å klippe av kraftfuren med. En venebrenner. Cauterizer på engelsk. Starburst Flash Metallic Blue Flytouch Dungeon. Veldig bra produkt. Og jeg bruker kraftfôr fra jakke jeg har kjøpt. Veldig livaktig. Fantastisk produkt. Ja, og jeg binder på en Norwise-stikke. Ja, da fester vi kroken i stikka. Surrer fast bindetråden. Surrer godt fast. Klipper av med saksa. Ikke riv denne tråden. Den er altfor sterk. Du kommer til bare til å skade deg. Viktig å ha skarp saks. Fester inn kulekjettingøynene. Vanlig servantlenke har jeg brukt her. Lettvint å få tak i. Koster ikke stort. Send binder fast med kryssuringer. Mange suringer for å få dette her til å sitte godt. Bruker Loctite glue med kost for å feste inn øynene ordentlig, for å få det til å sitte godt. Lager ei dubbingløkke. Fester inn løkka så den blir lukket i enden. Og tar da bindetråden framover. Helt fram til krokøyet. Bruker Swix for å vokse tråden så at kraftfuren skal sitte. Fester inn min Loon Gator Grip dubbingspinner. Så har jeg gjort klar en papirklemme med kraftfør og flash. Det har lagt på buksebeinet og festa inn i papirklemma etterpå. Bruk bare dekkhåra på kraftføren, så ikke så blir dette her for tjukt. Passe på å avpasse lengda. Lukker løkka og spinner dubbingspinneren. Spinn godt så at dette her fester seg godt inn i løkka. Bruker en dubbingnål fra Stonefall til å pirke ut dubbinga med. Veldig kjekk redskap.
Viktig å få ut de lange fibrene i krafttørn. Så ikke den flua blir veldig klumpete. Spinne godt. Dra ut. Plukk ut fibre. Jeg bruker denne dubbingnåla istedenfor å bruke en børste eller noe sånt, for da løsner det for mye fiber. Jeg vil gjerne få ut og spinne så at dette her sitter godt inn i løkka. Viktig at ikke ting løsner fra løkka di. Mange bruker en velcro, en borrelåsbørste, da. Det går også, men jeg syns det løsner for mye materiale fra løkka på den måten. Bruker Stanfoss hackle-klemme. Faktisk en av de bedre hackle-klemmene jeg har brukt. Og legger dette rundt kroken Palmer-style. Prøver samtidig å dra fibrene en del bakover. Nå ser det ut som vill forvirring her, men det blir veldig ordning på det, altså. Legger rundt. Får hun laga en fin kropp. Når du binder fly på denne måten med en dubbingbørste, så får du egentlig en fin tapert kropp. Og det er det som er helt elegant med dette verktøyet her. Så legger jeg opp rundt kulekjettingøynene. Først én gang. Og så tar jeg en kryssyring. Andre gang. Rundt. Og rundt krokstammen. En par ganger borte ved krokøyet. Før jeg da binder av. Tar jeg tråden min. Binder dette av. Klipper av. Dra fibrene bakover. Og etter beste evne binder inn alle løse fibre. Lager et pent hode. Dette her er en kjempesterk tråd. Og veldig tynn. Kan ta en del surringer nå. Bruker finishen min. Lager en 3-4 surringer. Avslutter. Strammer opp tråden og klipper av. Bruker dubbingnåla etterpå, men først skal jeg ta og svi av de løse trådene som er i øynene. I krokøyet. Som er så små og vanskelig å komme til at ikke du får kommet inn med saksa. Da bruker du venebrenneren og får dette her bort. Så kommer vi tilbake til dubbingnåla fra Stanfo med krok og spiss. Kommer inn, pirker ut fibre, drar de ut. Ser flua begynner å ta form allerede. Får fibrene ut bakover. Pirker ut løse, innestengte fibre. Det vil si, de er ikke løse, de sitter fast, men de er innestengt. Drar de ut mellom kulekjettingøynene. Og løsna de på, løsna de ut. Finner jeg fram en kan bruke hva slags kam du vil, egentlig. Jeg har en type kam jeg kjøpte i utlandet. Tror det er en lusekam. Veldig fintanna. Drar du ut. Ser flua begynner å få form.
Når denne her kommer i vannet, folkens, da skal dere se at det skjer saker og ting. Det her lever noe helt vanvittig. Opphavsmannen til speikutlingen, det er jo en Magnus Riksfjord, så han skal ha full ære for den. Men dette her er en rimeligere versjon, vil jeg si, av denne flua. Og jeg har gjort min vri på den og lagt inn litt flash. Og jeg legger på litt lakk på surringene for å forsterke flua ytterligere. Du kan også bruke superlim her hvis du ønsker en knallsterk flue. Denne flua her er kjemperask å binde. Du kan lage mange på én dag. Har du treninga? Dette er gøy, folkens. Dette er fluebinding på det artigste. For dere som liker å fiske sjøørret, ha denne med dere i boksen. Det her er tipp topp. Tipp topp. Enkelt, greit. Fisker som bare er juling. Kan variere flashen fra blått, grønt, sort, blankt, sølv, gull, you name it.